Vi får unnskylde da at vi fremhever Verbik, men vi har jo matematikken på vår side, for ja. Antall skåringer er jo tiebreaker hvis det er likt antall målpoeng. Ja, det er ekstremt viktig for Lillehammer å få en god start på denne kampen. Ja, her er Dahl. Mørk parerer den. Engsveen fanger den. Så mister Hurre. Den er en kjempemulighet for Verbik, men Fayen Vestavik er med på notene. Vestavik står med en strålende redning, ser vi Engesveen ut til Verbik, og så gjør Hurre en sjelden feil, og Verbik flytter Lillehammer pucken bra ut der. Og her er det så nære for Ondrejka. Topp 5 i EHL. Papuga til Solheim. Risikabelt fra Solheim, men den lander nydelig på bladet til Håvard Salsten, som enda nydeligere rapper den opp i lengste kryss. Og det er ingenting Albin Mørk i Lillehammer-målet kan gjøre. 1-0 Storhamar. Skudd fra Håvard Salsten. Se på passet der, som du sa, risikabelt, men det skuddet der da, som han gjemmer under skredden og helt opp i vinkelen. Ja, han kom til både 3 og 4 breakaways i forrige kamp, Håvard Salsten, men nå han bestemt seg. Schneider prøver å finne Solheim. Verbik bare klarerer den, 10 sekunder igjen. Siste mulighet for hjemmelaget, og så får Håvard Salsten etter hvert dytta den over linja. Han setter sitt andre, og den er blytung for gjestene 3 sekunder før pause. 2 sekunder til, men spillevendingen til Storhamar derimot, den er etter boka, fordi det er Strålnord og Schneider som avanserer ut til middag. Ta skuddet, og ja, merkelig redning av Mørk der, som velger å stå, og så taper Verbik. Solheim får ikke den videre, men er heldig når den havner hos Schneider. Papuga motsatt Espeland. Schneider, og der sitter den for Kol Schneider. Ja, går rett i angrep hjemmelaget etter det undertallet. Ja, i 5-5 har Storhamar vært overlegne denne perioden her. Ikke noe hokus pokus. Bekk også igjen med Espeland. Han kan jo å strø de passningene der, og Schneider skyter en direkte dragskudd der i keeperhjørnet. Den skal legges ned fra hjelp. Holdes inne av hjelm. Pappalardo. Til Ås Larsen, som setter sitt første for Storhamar i det som er hans første offisielle kamp, også for en debut. Ekstra oppmerksomhet på skåringen her. Vel fortjent tilbake fra skade, og det er ikke noe bedre enn å starte med en scoring for en forward. Papalardo med strålende jobb her. Kroppsfinter. Ingen plukker opp Storhamars nummer 29, og han ekspederer den igjen i gubbehjørnet. Og er i ferd med å renne i vei her. Ja, spådommen min slår umiddelbart inn, fordi de har ikke... Ja, kanskje her. 2-1. 2-1 her. Engesveen. 3-1. Oi, oi, oi! Rapper den opp i krysset, Engesveen. Og det er jo akkurat det gjestene trenger nå. Slurvete opptreden i offensiv zone fra Storhamar. Det blir litt nonchalant. Den løsningen jeg tenkte at han skulle ta som den siste av det, men jakke meg for et herlig skudd fra Engesveen. Ofte man sier at det blir ikke mål på de skuddene du ikke tar, og det gjør du der, i stedet for å gå for et pass, Engesveen. Når man møter et presumptivt bedre lag, som Lillehammer gjør her i kveld. Ja, det er helt åpenbart, og det er så stor forskjell på å lede. Verbik stoppes.
Brynesveen pirker den med seg. En 3-2 her, men det oppfatter ikke Brynesveen. Så vel Rønnil som smikker inn en scoring. Spørsmålet om Kangelosi var på hva som skjedde i forkant der med Mørk, men det ingen tegn til hverken protester eller noe. Egen keeper der. Selv om Storhamar har en 3-2 her. Kangelosi går inn på mål. Og så det Ellingsen som krasjer inn i Mørk. Han kommer seg ikke opp, og det gjør at Rønnel utnytter det lille halvsekundet der. Ja, men ikke Kangelosi på skøyta til Mørk der da? Jo. Kangelosi styrer den ned. Medby får på seg Rønnel. Martinsen får tak i den rønningen, og så setter Rønnel like godt sitt andre hand. Denne gangen på en styring, og 6-1. Det greit skift, må vi kunne si, for Rønnel. God jobb her i forkant, gjenvinner pucken. Og så det en bra styring av grovarbeideren. Han blir helt satt ut over bladet til Håvard Salsten. Gir Salsten bort den. Hjelm holder den inne med nød og neppe. Solheim til Schneider som setter inn 7-1. Også han blir tomålsskårer. Så kan det se ut som han i ferd med å løsne litt for Cole Schneider. Lekker bære av Salsten. Og så det en liten flipp på det passet fra Solheim og Schneider i samme hjørne. Kommer frem. Solheim til Salsten. Til Saksrud Danielsen som skårer igjen. Og litt borte og fyrer opp der, men gliser nå. Var vel en spøk med tanke på intervjuet han ga før kampstart. Han skulle score. Det fint angrep. Igjen det rekka til Håvard Salsten. Saksrud Danielsen inn som tredjemann. Og setter den i. Hvor Erik? I gubbjørnet. Yeah. Ja, det enorme tall. Eller, det det jo ikke, men det enormt imponerende. Det lave tall.